Bak her ligger bak og ligger inn til listen. Får en kort og fin reise i ryggen her. Begynner de å varme løpere her. Finnatt så løper det tatt inn her runde. Og vi blir ikke fred, ser det ut som. Det er ikke så langt tilbake til løperne på fjerde og femte plass her. En rakettspurt kan de nærme seg til trioen. Men altså, blant disse tre, Caroline Bjerkeli Grøvdal ser sterk ut. Og så Victoria Rybalko fra Ukraina i lengde. Ligger på, nummer, på sjette plass med 6,42. Dette er også en jente av topp internasjonale klasse. Dette var en av de største trusselene mot Margrethe Renström sin finaleplass. Mokkenalt opp i teten nå. Mokkenalt in the lead in the 5,000 meters with 500 meters to go. Leads to Joe Pavey. Caroline Bjerkeli-Grøvdal, ja, sliter litt nå. Nå må vi peise på for Caroline. Skal vi heie litt ekstra? Skal vi se om juniorløperen fra i fjor da kan greie å komme seg opp i ryggen på disse to igjen. Det er sterke løpere altså, men Caroline er med. Kom igjen, Caroline. Nå er det bare 400 meter igjen. Knocking out in the lead, 14-11 with one lap to go. Moves away from Pavey and Grøvdal. Strålende innsats, og her også har ekspertene tippet på en syvendeplass i dette hitet. Hvis det ikke skjer noe radikalt nå, så kan det bli en tredjeplass. Vi heier litt ekstra. Er dere klare der nede i skolegjengen? Skal vi heie på de respektive utøverne nå? Mokkenhaupt, altså det tyske laget. Er dere klare der nå? Tysk skolen. Storbritannia kommer nå. Joe Pavey. 200 meters to go. Mokkenhaupt lead to Joe Pavey. And Caroline Bjerkeli Grøvdal. Kommer til å bli en flott ny rekord for Caroline. Og Caroline Bjerkeli Grøvdal kommer efter alt å dømme. Hvis hun greier å stå på inn nå til å sette ny norsk under 23 rekord. Mokkenhaupt. Still in lead. Joe Pavey kommer med høyere frekvens og større fart. Ja, men Mokkenhaupt vinner 5000 meter. Takk. Og den nye persen og norske juniorrekorden for U23 er på 15-25 omtrent for Caroline Bjerkeli Grøvdal. Superklem. Spania, Russland. Polen hopper på 2 meter i høyde. Rot Beitia har ett hopp på denne høyden.